P54 Speedbar Electros Lep 2-1 40 grunn distansen. 3 velbetrodde, 6 lundrapp, 2 fydre svarten, 7 supersjefen. Vi I gang. Speedbar Electros sitt løp. Nummer 1, Huldre Malvin, så langt I føringen. 3 Havfjellprinsen kommer utenfra. Lenger ut så har vi 5 Fjellbaus. Galopperer 6 lundrapp. Galopperer også 3 Havfjellprinsen. 2 fydre svarten holder seg I trav. Også nummer 5 Fjellbaus galopperer. På den første svingen med nummer 1 Huldre Malvin I føringen. Huldre Malvin som har en par lengder til to Fydrus Varten bak den firehornets viljen. Rettet har vi 5 Fjellbaus ned som fjerde. 7 supersjefene femte, sjette, 3 Havfjellprinsen. Rettet har vi 8 Nebnes Helén som bak seg 6 Lundrapp. Det bra stykket ned til Nis Vemin som har trøblet litt eller litt ut med å få opp dampen. Har fortsatt sine 60 meter fram. 500 etter 32,5. Da to Fydrus Svarten på fangstiven trykker en Huldre Malvin. Da et firehornets vilje, så har vi 5 Fjellbaus og 7 supersjefen. Noen lengder ned til de andre, anføres av 3 Havfjellprinsen, så har vi 8 Nebnes Helén og nummer 6 Lundra. To Fydrus Svarten har overtatt, stikker til seg en par lengder til en Huldre Malvin. Da et firehornets vilje, 7 supersjefen. Da etter så har vi 5 Fjellbaus. Da etter en luke ned til de andre, hvor 6 Lundrapp befinner seg, har en 40 meter nå fram til 2 Fydrus Svarten, 6 Lundrapp. Det handler om favoriten. 7 supersjefen på vei fram til ledende 2 Fydrus Svarten, 6 Lundrapp på vei fram lenge bak. 1000 går etter 29,7. Vi har rundt den igjen. Da galopperer nummer 8 Nebnes Helén. 2 Fydrus Svarten, 7 supersjefen på lengder ned til nummer 1 Huldre Malvin. Så har vi 4 Ornes Vilje, 6 Lundrapp på vei fram. Havner ut I tredje spor når også firehornets vilje skal ut av sporen. Deretter har vi 5 Fjellbaus og deretter 3 Havfjellprinsen. 7 supersjefen galopperer også på den tredje svingen. Da 2 Fydrus Svarten igjen titall foran de andre. 6 Lundrapp gjør det fortsatt bra. Kommer via tredje spor utenbar firehornets vilje og nummer 2 nå 1 Huldre Malvin. Deretter 5 Fjellbaus, 3 Havfjellprinsen. 7 supersjefen tappte mye. Har nå en 80 meter frem til 2 Fydrus Svarten. 6 Lundrapp fortsetter fremmarsjen. 3 Havfjellprinsen galopperer også 2 Fydrus Svarten, nærmer seg 4 Ornes Vilje og 6 Lundrapp. Deretter 1 Huldre Malvin, stykket til 5 Fjellbaus, langt ned til 3 Havfjellprinsen, en lenger til 7 supersjefen. 500 igjen med 2 Fydrus Svarten, Gurkhus Bjørn Hemmerstad, 29,9 500 meter. 2 Fydrus Svarten, parter lengder foran 6 Lundrapp som fortsatt får en sving I spoene. Deretter 4 Ornes Vilje, 1 Huldre Malvin, så har vi nummer 5 Fjellbaus og 7 supersjefen som flyr fryktelig fort, men langt, langt frem til 2 Fydrus Svarten. 2 Fydrus Svarten ser oppløpet først. Noen lengder frem 4 Ornes Vilje, 6 Lundrapp, stykket til 1 Huldre Malvin, deretter 5 Fjellbaus og 7 supersjefen. Der 2 Fydrus Svarten fortsatt fremme. Fydrus Svarten som har noen lengder til 4 Ornes Vilje, 6 Lundrapp. Tripperen klar, rekkefølgen litt uklar. Det 2 Fydrus Svarten I midlertid som holder sin fart og stil. Seieren går til Kongsvinger. Kongsvinger som der V64 til neste onsdag. Bjørn Hemmerstad, 2 Fydrus Svarten, frem 4 Ornes Vilje, 6 Lundrapp.